Jo, jeg er kjempefornøyd. Jeg var skikkelig spent og merket videre under innskyting og oppvarming at det kjentes bra ut, men ja, det ble hardt, det ble stort fart bra å føre og sånn. Så det var helt vanvittig å gå av til første runding med så mange som heia og alt det trøkket som rundt, så det var bare stor stas. Og du fikk ganske mye oppmerksomhet, hvordan er det? Det er litt uvant, men det er forferdelig artig. Så jeg merket og kjente det på siste runden når jeg kom inn til stadion, så jeg var helt ferdig, men når du blir løftet frem på en måte inn der, så har du ikke noen annen valg enn jeg går fort. Hvordan har du forberedt deg til i dag? Jeg har prøvd å bruke så lite energi som mulig på gaien og lære på, så jeg forberedte meg egentlig mest mentalt. Jeg har jo den fordelen til at jeg kan trene mye her i vinter, og sånn, så det var egentlig mest forberedelse på det som skulle skje på skytebanen, for det er egentlig for at jeg har minst kontroll. Hva inspirerte deg til å begynne med skiskyting og langrenn? Det er vel arvelig belastet min, så jeg er med broren min og faren min og onkelen min som drev med det, og når den storebroren min som er med smøreren, og han begynte, så og jeg kjører litt for meg å henge med på han og bare fæle dette her i hodspillet hans, så har jeg egentlig bare fortsatt med det. Du har jo oppnådd veldig mye gjennom karrieren. Hva er dine mål videre? Målet i år er jo, ta det først, så er det jo fortsatt å være med å kjempe om ultimate sammenlagt. Det er jo fortsatt håp. Og så har jeg forferdelig lyst til å fortsette å prøve å hevde meg i 2018. Så det er liksom det som er langsiktig målet. Har du noen inspirerende ord til andre som kanskje har lyst til å komme inn i denne idretten? Det, altså, jeg synes det er kjølig artig at det er såpass mye unge opp her og skjer, fordi at det man kan se her er at det er mye som faktisk er mulig å få til. Det er rett og slett, hvis jeg er så langt som at det er ikke noe begrensning for hva man kan få til. Det er bare det at man har vilje og lyst til å gjøre, så er det bare å hilse med. Tusen takk, og lykke til videre. Takk.